få lov til å se havet, høre på fugler og fint turterreng rundt. Og vi koser oss. Jeg har en nevø, han bor i den første blokka. Og så har jeg kjæresten min, som bor øverst der borte. Og så bor jo jeg her da, og datteren min bor med meg. Kom. Det er jo kjekt å være nærme, og hvis noen trenger hjelp, så er vi jo i området alle. Kjæresten min har jo 4 barnebarn, så da er det jo veldig kjekt når de kommer på besøk og være på alle disse legeplassene rundt. Så de koser seg. Vi koser oss.